Hva er dagen min da? Jeg kjenner jeg får pipestemme. Europe's highest mountain plateau and Norway's largest national park, Hardangervidda, impresses many with its grand nature, unique history, wildlife, and countless fishing opportunities. My tour starts by boat from the parking lot of Sinken, where I'll hike to Marbu and then continue the journey further west into the plateau. I'll set my course towards the Trekking Association's cabin at Lageros for a quick stock-up of provisions and continue further north to the charming fish-catching cabin, Raustuga, base camp for my fishing trip around and in Lageros. Da har vi kommet fram til Marbu. Tatt båten fra Sinken. Vi parkerte der selvfølgelig. Gikk som ei kule, mye kjappere enn forventet. Egentlig hadde jeg tenkt å ta et døgn her på stua. Det er en DNT-hytte som er åpen for alle, både medlemmer og ikke-medlemmer. En flott inngangsport til østre delene av Hardangervidda. Men vi skal et stykke i morgen, så da har vi noen timer å slå ihjel med going nå i dag, faktisk. Så vi bare setter i gang. Det er spådd superfint vær. Så i morgen så blir det en litt lengre gåetappe, et par mil. Hardanger, with its 3,422 square kilometers, the largest of Norway's 44 national parks. At the same time, it's also Northern Europe's largest high mountain plateau. The location in Hordaland, Telemark, and Buskerud County says a lot for the size and big distances within the plateau. Hardangervidda is a unique national park with a special wildlife with foxes, snow owls, and other Arctic animals and plants. The herds of wild reindeer has given livelihood to people in the area from as far back as 6,300 years BC. You can still find animal pits, and the history of hunting and fishing here is well known. In the countless lakes and rivers on the plateau, there's also large amounts of fish. There's still some commercial fishing here, but most of the plateau is open to all. And that's obviously why I'm here, in an environment that reportedly has a lot of great fish. So the question is, whether I have the luck to catch this big trout this time. Fått vært en sviptur innom Lageros fjellstue, som drives av DNT. Der får du proviantert det du trenger av tørrmat og hermetikk og alt mulig. Du kan tørke tøy, en god seng å sove i, så, og treffe hyggelige folk selvfølgelig. Fantastisk system det er DNT, altså. Nå skal vi rett oppi lia der, rett bak det vannet der,
oppi der. Et eller annet sted ligger denne bua som er målet nå. Så dette bør ikke ta så lange tida. Det betyr at vi snart kan begynne å fiske litt ordentlig. Jeg har ikke akkurat vært bortskjemt med fiskinga. Det har jo vært en bra transportetappe ute i fjellheimen, men fy flate, vi har vært heldige med været. Så vi denne villreinflokken og sett flere sporadiske rein også. Så. Ah, kjenner at den lever. Naturen, altså. Nå er vi midt inn på vidda. Ja. Nå er jeg spent, altså. Fy flate, så kult! Sjekk det her, da! Dæven, det var fint! Fy flate! Her har de jobba, altså! Den deilige bua! Med skikkelig sengeplass og madrasser og liggeunderlag og og ordentlig gulv og greier. Hæ? Og en skikkelig varme. Den skal jeg få testa seg etterpå, altså. Dette var fint! Jeg kjenner jeg får pipestemme. Rostuga is one of 9 stone shacks which are maintained by Ovra Numedal Mountain Committee in the plateau. And after I've checked in, I'm quickly hungry to check out the others. But that will save for another time. Now it's about time to swing the fishing rod. And only a few minutes from the shack, there's running water which springs out from Numedalslagen, Norway's third longest river. Synes dette uthuset her ser veldig bra ut. Spennende ut i hvert fall. Men jeg har prøvd både spinner og wobbler og sluk og litt ulike vannlag, men det har ikke skjedd noen ting, så da er vi over på marken altså. En sånn lite splittagel og et stykk merk. Vi får se hvordan det går. Thank you.
After yesterday's postcard weather, it was of course forecast a change to overcast and colder. I was up before the birds and had a rock solid belief in catching fish after I found some tips in the cabin's journal. Now I should be so lucky to come in contact with one of the big beautiful trouts up here on the plateau. Den er fin. Se på den da. Ha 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 ha! Ha det ikke min da!